Hei folkens, som dere vet gjennom disse videoene som du finner på vår nettsiden www.learnnorsk.com du vil finne fullstendig forberedelse til B2-nivået. Ok, setninger som jeg har sagt flere ganger bør tilfredsstille 5 kravene, og du må sjekke på en måte tilfredsstiller setninger som du bruker disse kravene. Ok, vi er ferdig med en del av våre universelle setninger, og da går vi videre. Neste. Etter den siste, disse problemene, som vi har sagt, disse problemene, må være noen problemer som du snakker om. Det må du på en måte bytte. Du må bytte litt her. Jeg kan skape store problemer for den og den i den snarreste fremtiden, eller i det snarere fremtiden. Det er opp til deg. Komma personen mener jeg. Alle kriteriene er tilfredsstilt, og nå fortsetter vi videre med det som kan være aktuelt, og at det har logisk sammenheng med det som vi har snakket tidligere. Logisk sammenheng, personen mener jeg, men fortsetter vi. Fortsetter. Men vi kan absolutt forandre det med litt engasjement, og innsats i denne saken, komma, vil jeg si. Vi har en type setning som absolutt tilfredsstiller kravene som vi har snakket om. Du har startet å bruke tekstbindende elementer, som er veldig viktig. Tekstbindende elementer viser at du sammenhenger dine tanker med tekstbindende elementer, med det som brukes i det norske språket. Vi skal snakke mye om tekstbindende elementer, som en av disse er menn. Selv om dermed både og dersom, derfor, I tillegg til slik som disse tekstbindende elementer må kandidaten vise, og disse tekstbindende elementene må en bruke i skriftlig fremstilling for å tilfredsstille kravene for at testen hans eller hennes kan plasseres på B2. Men vi kan absolutt forandre det med litt engasjement og innsats i denne saken, vil jeg si. Hva er det denne setningen mangler? Subjekt og objekt, ikke sant? Og det må vi absolutt putte her. Hvis vi snakker om for eksempel forurensning, sosiale og politiske utfordringer, mobbing på skole, for lite tid for, som foreldrene har for barna sine, og så videre, og så videre. Hva kan vi putte det? Men vi kan absolutt forandre det. Det som skaper problemer fra siste setningen. Det som skaper store som kan skape. Det kan vi forandre. Vi kan absolutt forandre det med litt engasjement og innsats i denne saken. Vi kan absolutt forandre for eksempel forurensning. Hvis tema er forurensning, miljøskader. Vi kan absolutt forandre det. Våre holdninger, vår oppførsel mot natur, våre holdninger om saken som er viktig for å bevare, for å spare natur på en måte. Forandre det med litt engasjement og innsats, med litt vilje. Engasjement, innsats, det kan vi absolutt, ikke sant? I denne saken, i hvilken sak? I forurensning, i saken som forurensning er, eller i saken som miljøskader er, vil jeg si.
La oss gå for eksempel gjennom det som kan være så gjennom disse kriteriene for å se tilfredsstiller denne setningen kriteriumet som Kompetanse Norge stiller. Første kriteriene som er formidling av teksten hvor den overfører, du overfører teksten sånn at det er lett å følge hva du sier. Det er lett å følge. Du overfører det, formidler det. Det er lett å følge. Hva vil du si, ikke sant? Vi kan forandre det som kan skape problemer i snarere fremtiden, eller i det snareste fremtiden. Det kan vi forandre. Med hva? Med litt vilje, engasjement og innsats, med alle våre. Med litt vilje, engasjement og innsats. I denne saken må vi... Det kan stå i denne saken, absolutt. Men det blir kanskje litt mer på saken hvis du bruker konkrete subjekter, det som er aktuell sak, det som er samfunnsutfordring. Det vil si det som er tema på B2-nivå. Innsett til denne saken vil jeg si, den første kriterium er absolutt tilfredsstilt. Den andre kriterium, tekst og bygning, tekst og bygning er den andre kriteriumet, og den er også tilfredsstilt. Hvorfor er den tilfredsstilt? Denne setningen har klar struktur, det er en eksplisitt mening, klar mening, og den, du bygger opp denne teksten fra før, bygger den bra, bygger opp meningen din nå. Tredje, som er, tredje kriteriumet er, la oss se, rettskriving, alt er i riktig form. Tegnsetning du skal absolutt, hvis du husker, er ikke så viktig, skal sette en komma her, ikke sant? Hvis du husker punktum du skal putte her. Neste kriterium, ord og uttrykk. Du bruker ord som tilfredsstiller den engasjement, vilje, innsats i denne saken. Vil jeg si alt er greit, og grammatikken er bra, ikke sant? Grammatikken. Her på etter komma kommer verbet først. Du bruker tekstbindende elementer bra. Verbets form er helt ok, alt er bra. Språk er greit, grammatikk er greit. Helt tilfredsstilt alle fem kriterier. Det eneste som du må gjøre er å gå gjennom alle disse temene som du finner på vår nettside learnnorsk.com her i nivå B2 skriftlig fremstilling og tilpasse og adaptere akkurat denne setningen og alle andre til denne tema som du skriver om, denne tema som du tenker om og denne tema som kan komme på eksamen, dukke opp. På eksamen. På denne måten, du blir fullstendig forberedt for stil B2. Alt for nå av voksenopplæring Alexandersen, www.learnnorsk.com. Vi fortsetter snart med neste setninger. Ha det bra, folkens, ses vi snart igjen.